En rask gjennomføring. Jeg bruker whey protein, milk chocolate. Her i to scoops i en shaker. Den beste. I cirka 3 sekunder. Etter det så har jeg to scoops med havregryn. Det er cirka 1 dl. Du burde ha 3 scoops, som er 1,5 dl til å begynne med. De første 3 ukene. To scoops, det har du altså i den ferdig shaka proteinshaken. Husk. To scoops. Flate. Der er 1 scoop. I shaken. Rest shaken. Så. Godt. I cirka 10 sekunder. Det som er viktig nå, det er at når du drikker den, at du shaker den til hver rusk.